bytter en mann, og da er det like klart vel at det er Odd Iversen som skal ut. Det var opplegget. Takk for innsatsen, Odd. Da er det altså klart. Odd Iversen har for siste gang forlatt banen. Et bilde tann Ivers, noen kroner fra mor. Et kart som vist frem, korn kom fra på jord. Det var i Rosenborg alt begynte, og raskt fikk han et navn i norsk fotball. Spissen, eller senterløperen som det het den gang, skåret en gang 30 mål på en sesong. Det er en rekord. Det var nesten et sjokk for meg å få dette. Han var jo nesten mister fotball, vil jeg si, i Rosenborg og i Norge og i Vålerenga. Ja, akkurat å trekke på seg landslagstrøya, det er jo en glede som ingen annen vet, tror jeg. Han var landslagsspiller i en tid da Norge nær sagt aldri vant. De få gledene vi hadde, stod stort sett Iversen bak. Harald Sunde har med seg Steinar Pettersen i midten, og Hestad ute på høyrevingen forsøker å gi til Iversen, og så er det gol! Innersi så var han beskjeden, fryktelig real kar, men på banen var han jo en helt annen type da, som elsket å lage mål, for å si det sånn. Han skåret mål som ingen andre, men livet utenfor banen var ikke alltid like lett. Et fargerikt liv skulle bli mye svart-hvitt. Der ja, det var god. Presset du kommer til å få, tror jeg, det blir den dagen du slutter med fotballen. Ingen bryr seg om deg mer? Ingen bryr deg om deg mer, og jeg gruer meg til den dagen. Etter en tung tid ble han hentet tilbake til Rosenborg som materialforvalter. Klubben skulle følge ham livet ut. Men det er dette som kommer til å stå igjen etter ham. Går over, Iversen kommer forbi! Stormer inn i feltet og skyter! I mål! I mål! Jeg synes jeg har fått med meg mye, så en av de største regner meg som. For siste gang bytter vi ham ut. Takk for innsatsen, Odd.